Du hadde ikke hår på pikken I 7. klasse, så ble du mobba for det. Slutt å gå rundt som en jævla klisjé. Unnskyld meg, Wilhelm. William. Det svarer vel ganske enkelt på spørsmålet, synes du ikke det? Altså, for min del, kall meg hva du vil. Da velger jeg å kalle deg drittsekk. Fy faen, så vakker du er. Baby, I will be loving you till we're 70. Neida. Nå vet jeg det, William. Jeg vet det. I know what you're playing. Vet du den største klisjeen jeg har møtt? Sånn. Bare fordi jeg aldri ble begrepet som barn. Mamma kom aldri på skoleavslutningen min, og pappa skrutt aldri å tegne min. Du liker meg, ass. Hei. Lillehelm! Jeg liker deg ikke. Take me into your loving arms. Ligger du og ser på meg som sånn? Nei. Place your head on my beating heart. Hun ikke kjæresten min, og hun skal gå nå. Unnskyld. Ikke gjør dette bra. Si at det ikke du har lykt med det. Jeg skal forklare deg alt. Jeg elsker deg. Og du elsker meg også. Maybe it's all part of a plan. I just keep on making the same mistakes. Hoping that you'll understand. Then baby, now. Hvis han virkelig elsker deg, så kommer han til å kjøre deg etterpå. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. Jeg elsker deg, og hvis du elsker meg, kom til Oslo. Takk for meg, Nick.